Vi kom pandemi, så hvis alle slår opp på side 127, så skal vi fortsette der vi slapp forrige gang. Og det vi gjorde da, vi så på et eksempel, og vi så på følgende eksempel. Det altså hentet fra mikroøkonomi, og der det dreier seg om å maksimere, altså optimere da. Optimere en funktion under visse restriksjoner, under visse betingelser. Og det vi har funnet ut, det da at vi har først en budsjettligning. Det betyr at vi har bare begrensede ressurser. På en arbeidshelg som taxisjåfør så får vi bare M antall kroner, og vi skal regne på å sette M lik 1200 kroner senere, men vi regner med bokstaver først. Og det kan vi velge om hvor mye vi vil bruke på bensin, og hvor mye vi vil bruke på mat den langhelga vi skal arbeide som taxisjåfør. Så det vi ønsker da, og så har vi funnet ut, og det her litt sånn matematikk og matematisk modellering på, så det skal vi ikke se så nøye på nå, men man har funnet ut at det her beskriver hvor stor nytte vi har av X og Y. Og hvis vi bruker litt stirremetoden på den her, så ser vi da at X i andre kvadrat, så det betyr da at vi mer større, litt større nytte av X-en enn Y-en som bare har i første. Slik at X-en her er antall liter bensin, og Y-en er antall pølsemenyer som vi må kjøpe. Så vi ser da at vi verdsatt mer med den modelleringen her, så verdsetter vi mer bensin enn pølsemenyer. Og det stemmer i hvert fall med min intuisjon at det viktigste er bensin, slik at vi får tjene penger, og så trenger vi ikke så mye pølsemenyer i løpet av en lang helg. Men det vi nå skal gjøre, det å maksimere denne, for vi ønsker størst mulig nytte, så vi ønsker å maksimere denne under noen bibetingelser. Og dette er metode nummer to som vi skal lære, for vi husker den hjørneløsningsmetoden som vi lærte for 3-4 ganger siden. Og nå det en ny metode som vi skal se på, som er like elegant som den. Så hvis vi da slår opp på neste side og ser på den faktiske oppgaven vi skal gjøre, 128, så står det her, gjør om ulikheten til likhet i budsjettligningen, og vis at y som funksjon av x, altså vis at antall pølsemenyer som funksjon av antall liter bensin er gitt ved den ligningen der. Og hvis vi ser her, vi skal gjøre om ulikheten til likhet. Vi skal gjøre om den ulikheten her til likhet. Og det er jo den samme steget som vi gjorde i hjørneløsningsmetoden. Og så skal vi løse med hensyn på y alene. Da gjør vi det. Løsning. A. Da skriver vi bare likhet her og får px gange x pluss py gange y er lik m. Når vi har likhet, da kan vi bare regne på og slippe å trøble med det der, skal vi snu ulikheten eller skal vi ikke gjøre det, som vi må når vi har ulikhet, og eventuelt sette opp fortegnskjema og sånne ting. Det blir bare problematisk. Men siden vi skal sette likhet her, så slipper vi alt det der. Vi skal ha y alene. Da setter jeg over den og får py y er lik m minus pxx. Og så tar jeg bare og deler på py her. Og da må jeg også dele på py over hele. Og grunnen til at det lurt at da kan vi gjøre dette. Jeg håper det har akkurat kommet på videoen. Så bruker vi den setningen der, nemlig at når den som står ned i kjelleren er den samme for begge to, så kan vi bare la den virke på hver enkelt av dem. Og da får vi nettopp y alene sånn som vi ønsker. Y alene er lik m delt på py minus px på py gange x.
QED som står för quat erat demonstrantum, latin som betyder vilket skulle bevisas. Vilket skulle bevisas. Det betyder att det var detta vi skulle visa. För det här är sån vis att uppgave. Och när det är visat, då ska vi bara komma hit och det är det vi har gjort. Färdig med den. Så ska vi uppgave fortelle när de skär x-axeln och y-axeln. Det har jag lyst att hoppa lite över och ta det lite senare. För att när vi har figuren så är det lite enklare att se. Så jag vill gå rätt på uppgave C. Som är en ny vis att uppgave. Och den säger följande. För en gitt bestämt x0 är lik y0. Visa att y som funktion av nyttofunktion är gitt vid det där. Det här var ju en lite vansklig uppgave, låt oss se på det. Först av allt så låt oss stirra lite på denna. UF står för utility, det kan vi faktiskt ta och skriva på. Jag vet inte om det står där. Utility. Kan vi skriva pil ner sån, det är som en huskeregel och det betyder nytte. Utility. Det betyder nytte i den sammanhang här. Och det är därför vi kallar det för U och docker av dem av docker som är ekonoma kommer till att komma bort i såna nyttefunktioner i många sammanhängar. Så här är ett exempel på att vi tjuvstarter på tema som dock vill komma till våren eller till hösten nästa år. Och då ser vi att här är det två oavhängiga variabler, både x och y. Och detta är funktionsvärden. För det vi också kan göra, hvis vi skriver här, är det här är ju en rätt linje. Och det vi gör då är att det här är funktionsvärde. Funktionsvärde och det här är argumentet eller bara oavhängig variabel. Och för att understryka att denna funktionsvärden det har x som argument så skriver vi ofta parentes x. Visst vi som vi har här nu har en funktion som är f sånn som det här av ax plus by plus c. Då har vi en x där och en y-variabel där och då kallar vi det här f av x och y sånn som detta. Alltså vi anger de oavhängiga variablerna i en parentes sånn som detta. Och här ser vi att här har vi en x-variabel och vi har en y-variabel. Så här har vi liksom två variabler. Vi kan kalla det här x1 om du vill eller x2. Det kunde vi också gjort. Så visst vi hade gjort det så hade det blivit x2 där och x1 där och så blir det x2 och x1. Och så vidare. Så det att skriva parentes där är bara för att vara övertydlig på att okej, okay, den här funktionen har faktiskt två argument. En x1 argument och en x2 argument. Detta här är igen för att vara övertydlig att den nyttefunktion u här som är en funktionsvärde, detta är funktionsvärden. Den har två argument, den har ett x-argument. Och den har ett y-argument. Så det vi ska göra, vi ska ta för en gitt fast bestämt nytte. Låt oss säga att nytten är 128,000 är tall bara och det ska vi snart komma tillbaka till. Men vi sätter inte in tall i begynnelsen. Vi bara sätter in bokstaven först och så sätter in tallet till slut. Låt oss säga att visst nytten är det där, vis att y alene är detta. Och lägg märke till en ting, allt står egentligen i uppgavetexten för det att det här har vi ju besked om och i tillägg till det så har vi satt så har vi uppgitt i uppgaven att detta här är nyttofunktionen var. Men då byter vi ut den där då med en konstant
så vi kaller bare U0. Og så setter vi den bare inn her og løser med hensyn på den der alene. Så vi har U x, y lik, hva som står 2 x I andre ganger y. Og den her skal vi byttes ut med U0. U0 lik 2 x I andre ganger y. Og så skal vi ha y alene. Ferdig. Så det jeg håper på det her at vi ser at det her bare, det her skrev vi jo bare opp, så vi har ikke startet regningen engang her. Så det vi gjør her, det å bare bytte ut den med U0, og det var jo oppgitt I oppgaven. Og så skal vi ha den der mutters alene, og da bare deler vi på, så vi ferdig. Når det viser at så vet vi jo til og med hva svaret skal være. Det dette. Så jeg håper nå at dere skal gå over fra å grue dere til å få en sånn vis oppgave, til å glede dere for å få vise at oppgave, for da du ser at det så få steg som oftest, og du vet faktisk svaret. Så jeg håper at vise at oppgave kan bli deres venn. Ja. Men ska det ikke noe om at man skal rapportere eller noe sånt da, eller det noe? Ja, det et godt spørsmål. Det en si da. Det en si her, det skal jeg bare tegne litt annen trivial ligning da. X lik y, for eksempel. Jo, men det kan jo snu om den. Da y lik x. Så det alltid lov. Men må vi skifte fortegn da? Nei, det må vi ikke. Eneste hvis vi skifter fortegn, at hvis vi putter den x-en over på andre siden, slik at vi får y minus x lik 0, da må vi skifte fortegn. Så vi skifter fortegn bare når vi flytter over likhetstegnet. Det det som grenseposten mellom to land, skal jeg si. Og da må du skifte tegn. Men det her, dette ikke noe fortegnskifte. Så for om vi gjør det sånn eller sånn, det spiller ingen rolle. For de lik begge to. Så det jeg har gjort her var jo y-en på høyre siden. Men da kom det plutselig y-en på venstre. Hva har skjedd? Ja, det faktisk ingenting som har skjedd. Vi har bare valgt å ha y-en på venstre siden. For vi kan jo fortsatt skrive en funksjon her. Vi kan jo fortsatt skrive en funksjon her som ax pluss b lik f av x. Det riktig dette. Men det mest vanlige å skrive f av x på venstre sida, og så alt det andre på høyre. Men dette riktig. Dette riktig. Så et bra spørsmål. Altså moral, du bytter ikke fortegn her, når du bytter bare rekkefølgen sånn, men flytter du over likhetstegnet, da bytter vi fortegn. Bra spørsmål. Og det der kalles indifferensligninger, den her, og helt uavhengig om dere logistikere eller økonomer, hvorfor tror dere at det her kalles indifferensligning? Hva betyr indifferens? Indifferens, altså ikke forskjell, betyr det. Inn betyr ikke,
Og differens betyr differens, eller forskjell om du vil. Altså ikke forskjell. Og hva det som ikke forskjell her? Hva det som det samme? Det är nytta som är den samma. Så för en gitt bestämt nytte så kan vi jonglera med x och y på en sån måte att detta är uppfyllt. Och då har jag lust att gå på ett konkret exempel för detta här blev så pass det blev så pass abstrakt att vi ska ta och gå på ett konkret exempel. Och då går vi helt nederst på sidan 128 och där står det följande. Anta att prisen på bensin är 10 kronor litern. Det är kanske lite billigt men bara ta enkla tal. Och att pölsemenyn på Narvesen kostar 40 kronor. Och du får 1200 kronor för att bränna upp en helg. Det är budgetet ditt som du må hålla dig innanför. Du kan bruka mindre men det är i alla fall maxen M för max. Och då ska vi ta så tala här lite uppgåvan där lite efterpå för då vill jag hellre si plott ligningen ...293, alltså budgetligningen och den ligningen där som vi har akkurat kommit fram till alltså denna ligningen får en fast bestämd nytta på 55.000 en fast bestämd nytta på 128 och 250. Då ska jag pröva mig på ett ett plott på tavlan som blir bara som principskisse. För det här må vi först när vi ska lägga detta här så må vi lägga en värdetabell, men det ska jag hoppa över nu. Men vi må lägga en värdetabell. Och då låt oss starta då med en enklaste. Så starter vi med den enkleste først. Først har vi tegnet koordinatsystem. Det her blir, hvordan oppgave blir dette her? Det blir, jeg har litt tull i arka mine her nå. Ja. E plott. Sånn. Och vad ska jag ha på y-axeln och vad ska jag ha på eller vad ska jag ha på den horisontala och vad ska jag ha på en vertikale? Då blir det x här. Och så vill jag det kalla y här. Så det här är i denna sammanhang gode 1. Alltså bensin och det här är gode 2. Alltså pölsemenya. Så ska jag bara pröva då och ta några 10, 20, 30 och 40. Och så är det 40, 80, 120, 160. 40, 80, 120, 160. Så tar vi och ser på den ligningen här först. Låt oss sätta in m del på py. Låt oss ta det alla sammen bara i huvudet eller ta fram kalkisen. Så hur är det vi kan kladda lite här? Låt oss kladda lite här. M del på py, är något så huska på m var. 1200 kronor och prisen på y, pölsemeny, det var 40 kronor och vad blir det? 1200 delt på 40, så kan ta det i hodet eller kalkis. Det blir 30, ja. Så det betyr at denne her er 30.
Så da har vi bare skrivet ned det. Så skriver jeg da at y er lik 30 minus, og så tar vi den her, px på py, px det var bensinprisen som var 10 kroner, og py det var pølsemyen som var 40, og det blir 0,4, en fjerdedel det blir, hva er 10 delt på 4? Nei, 10 delt på 40? 0,25, ja. 0,25 ganger x. Det er rett. 10 delt på 40 er 0,25. De som ikke tar det i hodet kan ta det med kalkisten, men det er 0,25. Ok, så da er vi, når x'en er lik 0, hva er y'en da? 30. Og hvis x'en er 80, enda skal han regne ut det. Så kan du regne ut når x'en er lik 80. Da er det 0,25 ganger 80, og så 30 minus 0,25 ganger 80, og det blir 10. Da er vi her. Så cirka. Og hvis du tar 120 da, setter inn 120 her, hva får du da? 30 minus 0,25 ganger 120. 0, ja. Bra. Sånn, da har vi da tre punkt, og det her er hvilken type linje? Linjær. Så det betyr at vi trenger egentlig ikke mer enn to punkter strengt tatt, men av sikkerhetsmessige grunner så tar vi i hvert fall tre, for da skal dette her ligge på en rett linje. Ja, det var ikke så verst i dag. Oi, så. Der har vi linja vår. Og det her er budsjettlinja vår. Så hvis vi skriver her, budsjett. Budsjettligninga. Da har vi gjort det ene, da har vi plottet denne i koordinatsystemet vårt. Og hvorfor er vi i første kvadrant da? Hvorfor er vi ikke her? Altså hvis vi har et koordinatsystem, så kan det være sånn som det her. X her og Y her, og dette er første kvadrant, andre kvadrant, tredje og fjerde. Hvorfor lever så grafen her sitt liv i første og ikke en av de andre kvadrantene? Fordi at det er helt riktig som blir sagt der, jeg sier det så alle hører det, fordi at X og Y må være positive størrelser. X og Y, det må være positivt antall liter bensin og et positivt antall pølsemenyer. Det går ikke an å snakke om minus det. Derfor så lever denne sitt liv i første kvadrant. Det er helt rett. Så er vi halvveis ferdig. Så skal vi plotte en funksjon der. Og hvilken type funksjon er det der da? Dette her. Hvilken type funksjon? For det er i hvert fall ikke en rett linje. Det er en rasjonal funksjon, ja. Kjempebra. Og hva var en rasjonal funksjon igjen? Skal vi ta og skrive opp det her. Hva var en rasjonal funksjon? Den kan skrives som f av x er lik hva for noe? Er dere som husker hva en rasjonal funksjon var? P av x delt på q av x. Altså at det er der p og q er polynomer. Altså for eksempel første, andre, tredje gradsligning. I både teller og emner. Men her ser du at her det er et nullte gradsligning, for dette her er bare en konstant, og det er bare en variabel nede i kjelleren her. Så det har en nullte gradspolynom der, altså et konstant i toppetasjen, mens det har et andre gradspolynom nede i kjelleren. Så det her er definitivt ikke rett linje, og vi må tegne opp en verditabell, og når vi gjør det, så får vi noe sånn som det her, og det er noe det spennende begynner da. For hvis vi gjør det her for 55 000, her,
Det her U0 lik 55.000. Det bare tall. Et tall her som ubenevnt, som sier noe om i hvilken grad vi har nytte av ting. Og det eneste som relevant da, det å sammenligne med andre tall for å kunne se det relativt til hverandre. Ok, det var en grønne når U'en 55.000. Så tar vi neste. Det var, hvis vi har en nytte på 128, så går den sånn noenlunde sånn som det her. Sånn. Så den blå der, det har en U0 på 128.000. Og så tar vi den siste verditabellen, og den tar vi med svart, ja. Da tar jeg heller det gule på tavla. Da blir det noe sånt. Og her har vi U0 lik 250.000. Forstod alle hva jeg gjorde nå? Jeg tok den funksjonen der, og så satte jeg inn henholdsvis 128, 55 og 250.000, og så regnet jeg ut de forskjellige x'ene, og satte en verditabell, og så plottet jeg det. Jeg bare plottet denne funksjonen. Det var alt jeg gjorde. Først så plottet jeg inn for 55.000. Det var den grønne. Så plottet jeg for 128, og deretter til slutt så plottet jeg når U0'en i 250.000 og regnet ut, og bare plottet det. Et ren plotteoppgave var jeg gjort nå. Så det den oppgaven her går ut på, det først og fremst å plotte en rett linje, og det håper jeg at dere har kontroll på. For det kommer vi ikke unna, altså i hvert fall ikke som logistikere. For dette er jo en logistikkoppgave. Dette er virkelig en god logistikkoppgave, men det er også en god økonomioppgave. For dette dreier seg om maksimal nytte. Men dette er jo akkurat sånn om du har logistikk, og vi skal utnytte ressursene maks. Så vi har så langt bare plottet. Men jeg har lyst til at dere skal stirre på den kurva der, og se om dere ser noe spesielt. Og så når dere stirrer på den der, så rekker dere på hånda og sier det spesielle dere har sett på den kurva der. Er det noen som ser noe spesielt på den figuren her? Det en budsjettligning som rett linje, det en hvite, den enkel. I tillegg til det så har jeg plottet tre versjoner av den karen her på tre forskjellige nytter. 55 nytte, 128 nytte og 250 nytte. Det gir disse her. Er noe spesielt vi observerer når vi plotter de grafene i en og samme figur? Grafen blir nærmere og nærmere null, sier du. Ja, hvilken graf blir nærmere og nærmere null? Alle disse tre der. Hvilken graf blir nærmere og nærmere null? Alle, ja. Det faktisk riktig det du sier. Selv om det ikke var det jeg var på jakt etter, så var det helt riktig. Det betyr at særlig folk her vil gå mot null etter hvert her nå. Så vil de gå mot null bare vi holder på lenge nok. Det riktig. Det helt rett. Så det rett observert. Men det var også en annen ting som vi var på jakt etter i den sammenhengen. Det helt riktig det å si. Men i tillegg til det så jeg også på jakt etter en annen ting som veldig viktig å observere når vi stirrer på den figuren her. X kan ikke. Det også riktig, for x'en kan ikke være null. Det også riktig, for det er ikke lov å dele på null. Så modellen her tillater ikke at vi har kjøpt 0 liter bensin, men det er jo rimelig, vil jeg påstå. Hvorfor er det rimelig?
at ikke x-en kan være lik 0. For det gir jo, når vi løser med hensyn på y, så har vi ikke lov, og for x-en i kjelleren, så kan ikke x-en være lik 0. For da får vi dele på 0, og det ikke lov. Hvorfor ikke det, hvorfor det rimelig at x-en aldri bør være lik 0? Da har vi ikke noe bensin. Da får vi ikke mye nytte, altså. Hvis vi bruker alle pengene på pølse, så blir det ikke mye overskudd. Så du ser at det helt riktig. Det helt riktig observert. Men det ett punkt her som vi på jakt etter, og det dette. Fordi at hvis vi ser her, her så skjær den nyttefunksjonen, den grønne nyttefunksjonen, skjær på to plasser. Her på den gule så skjær den ingen plasser. Så skjer ikke nyttefunksjonen budsjettligningen på noen plasser, men akkurat den blå, den sånn at den akkurat toucher på ett og bare ett punkt. Og da kalles det her et tangeringspunkt. Og som bare toucher så vidt. Og det punktet der, kan vi faktisk lese av, det det punktet mellom x og y, for her x-en lik 80. Og så gjør vi sånn. Her nå, det 10. Og det altså y-en. Hvis vi bare plotter den funksjonen her og finner den nytta som akkurat toucher budsjettligningen her, da finner vi den optimale kombinasjonen av x og y som maksimerer nytten vår. La oss skrive ned dette. Dette punktet der, tangeringspunktet, det den løsningen, altså den kombinasjonen av x antall liter bensin og y antall pølsemenyer, som gir maksimal nytte. Så dette punktet der, det det punktet som gir maks nytte, som løser denne kompliserte, og maksimerer denne her under denne betingelsen. Så dette punktet her har vi nå løst grafisk, og det kjempekomplisert å løse et sånt problem egentlig, men vi har gjort det på en elegant grafisk måte. Ja, den skjer to ganger. Det et godt spørsmål. Hva skjer her? Jo, vi kan jo. For eksempel, hvis vi tar for da hva det blir her da, hvis vi har bruker 20 liter bensin, så kan vi kjøpe 25 pølsemenyer. Det er fullt lovlig, for det oppfyller fortsatt denne ligningen. Du har fortsatt lov til det, men det gir ikke størst nytte. For at kan vi bare, hvis vi bare tenker oss om nå, 25 pølsemenyer i løpet av en helg og bare 20 liter bensin, da, det skjønner vi, det ikke optimalt. Vi har lov til det, for det at budsjettligningen tillater det, men det ikke det som gir størst nytte. Og akkurat samme her, hvis vi bruker 110 liter bensin, for det her også en løsning. 110 liter bensin, og så har vi bare to pølsemenyer, da blir vi så sulten at det gir ikke maks nytte det heller. Men det som gir maks nytte,
Det är akkurat det punkten där där nyttofunktion akkurat toucher, akkurat tangerar budgetligningen. Det är det som ger max nytte under denna betingelsen. Och nu har jag lust att gå tillbaka igen på de frågorna som vi hoppade över inledningsvis. Jo, när är det budgetligningen skär y-axeln? Jo, det är 30. Det ser vi här. När är det budgetligningen skär x-axeln? Jo, det är 120. Och vi kan också finna bokstavuttryck för det här. Och det kan ni se på. Detaljerna själv. Men jag vill nu skriva en liten uppsummering. På det vi har gjort. Vi vill skriva en pytteliten uppsummering som inte står i kompendiet. Men som är väldigt viktig för översikten sin del. Så därför så vi ska ut det här och så finner vi lite plats på sidan. Har vi lite plats på sidan 128 eller 129 eller något sånt. Visst vi går för exempel på 133 slå på 133 allesammen. Hvis vi slår ned nederst på side 133, der har vi litt plass med det. Og, da tror jeg, og det her står ikke kompendiet, slik at hvis alle slår opp på 133, så skal vi føye til en oversiktsbilde. Litt tullete sagt, vi tar romslipp ut i verdensrommet og stirrer ned på jorda, og får et makroskopisk bilde av verden. Og det jeg ønsker å gjøre nå, det er at dere skal hjelpe med nå, slik at vi formulerer det, med egne ord. Vi har lært to gode metoder. Det ene er å løse et linjærprogrammeringsproblem i logistikk. Det er kjempevanskelig, for vi har ulikheter, og det er veldig komplisert. Men vi har funnet en elegant måte å gjøre det på. Det er metode 1. Og den kalles hjørneløsningsmetoden. Det var metode 1. Metode 2. Det er også et optimaliseringsproblem, men noe det hentet fra økonomiens verden. Og det vil jeg da kalle et tangeringsmetoden. Så jeg vil nå på ett brett her skrive ned de to elegante metoderne som vi har lært. Det ene er anvendt på logistikk, og det andre på økonomi. Og skrive ned veldig kort, med egne ord, ikke matematisk, men bare på norsk. Skal vi se. To metoder å løse et optimeringsproblem på. To grafiske metoder, det må jeg presist. To grafiske metoder å løse et optimeringsproblem på. Et optimeringsproblem på. En. Hjørneløsningsmetoden. Hjørneløsningsmetoden. Då skriver vi dekningsbidrag
Skal bare finne slik at de har rette tallet her. $350,300, ja. Dekningsbidrag var, det bare et eksempel da, ganger x1 pluss 300 ganger x2. Skal makses under betingelser. Da hadde vi en figur som så sånn ut. Skal bare tenke i prinsipp her, vi skal ikke gå på detaljene. Men vi har x2 her, og vi har x1 her. Og vi hadde da flere grafer sånn. Sånn som dette. Det var bare prinsippskisse. Denne skulle maksimeres under betingelser. Maks under betingelser. Og da var potensielle løsninger, altså dekningsbidrag, skulle maksimeres under betingelser. Hjørneløsningsmetoden, dekningsbidraget skal maksimeres under betingelser. Og da har jeg lyst til at dere skal svare på spørsmålet. Hvilke kandidater er det som er mulige løsninger av maks dekningsbidrag? Hvilke punkt på grafen her er det som er potensielle kandidater? Hvilke punkt var det som er potensielle kandidater? Ja, jeg tror det var rett du sa, men det var så, jeg hørte ikke. Nei, men det alle sa hjørnene der er potensielle kandidater. Det alle disse fem her nå er potensielle kandidater. Og da bare setter vi inn disse punktene her nå inn dit, og så ser vi hva som gir maks. Det var det vi gjorde. Så her har vi fem potensielle kandidater. Fem potensielle kandidater. For x1 og y2. X1 og x2. Det var den. Det var den. Det var den. Den. Og til slutt den. Det var disse grønne punkter. Og det vi gjør da, bare sette inn, og så ser vi hva som er maks av disse. Det er hjørneløsningsmetoden. Hva vil dere at vi skal kalle metode nummer to? Dette er sånn uoffisielle huskeregler, altså, så det er ikke noen offisiell metode som heter hjørneløsningsmetoden, så vidt jeg vet, men jeg synes det er et godt navn allikevel. Det var det vi lærte om i forrige uke. Det vi lærte om i dag. Hva slags navn skal vi gi den metoden? Har dere noen forslag? Tangeringsmetoden, det synes jeg var et godt forslag. Tangeringsmetoden. Tangeringsmetoden, ja. Og den går ut på at vi har en utility-funksjon, u av x og y, som i dette tilfellet er 2x i andre ganger y, som skal makses denne. For vi vil gjøre maks nytte. På samme måte så vil vi ha maks dekningsbidrag her, under betingelser. Under betingelser.
Nå skal vi ikke repetere de metodene igjen, nå har jeg faktisk greid å viske dem ut av dem, men en dag skal huske, hva betingelsen her? I dette tilfellet? Ja, ikke helt for det løsninga. Det helt riktig at den skal touche for det løsninga. Det riktig. Men hva betingelsene? Hva betingelsene her? Vi måtte holde oss under hvor mye i løpet av en helg? Nå kan jeg gjerne ha tall. 1200 kroner, ja. Det var betingelsene. Budsjettet vårt. Er begrensningene våre. Vi må holde oss under 1200 kroner den helga. Så det her er budsjettligninga som er betingelsen. Budsjettligning. Som sier det at pris x ganger x pluss pris y ganger y skal være mindre enn 1200 kroner. Eller mindre enn gitt m da. Det er betingelsen. Vi må holde oss under det. Så betingelsen her var dette. La oss gå igjen tilbake her. Denne her betingelsen på den andre metoden vår. Den der hjørneløsningsmetoden. Hva betingelsen her? Her forstår vi, her var det budsjettligningen som var betingelsen. Vi må holde oss under 1200 kroner i helga, det greit. Det betingelsen, det begrensningene våre, begrenset ressurser. Men hva var betingelsen i dette tilfellet da? Det riktig. Men det ingen som hørte det, så jeg sier det høyt så alle hører det. Vi har begrenset med ressurser. Vi har begrenset... Du ser her er restriksjonene, eller betingelsene om du vil. Vi har begrenset med pumper, vi har bare 200 pumper. Vi har begrenset med manpower, så vi har bare 1566 arbeidstimer til disposisjon. Og vi har begrenset med rør. Og vi ønsker å makse dekningsbidraget når vi har den begrensningen. Så her er det begrensninger, betingelser, begrenset ressurser. Begrense det. Ressurser. Pumpe, arbeidstid, rør. Dette er to kjempeelegante metoder som vi nå er i stand til å løse, som er egentlig enormt komplisert. Men vi har løst det på en relativt enkel måte. Ved grafisk løsning, og det ene er hentet fra logistikk, det her, hjørneløsningsmetoden, og det her er hentet fra økonomi, tangeringsmetoden. Da tar vi oss en pause.